La meg slutte meg til den siste del av innlegget til representant Martin Kolberg, og be om at vi slipper nye debatter i Stortinget om forvaltningen av pensjonsfondet og forholdet til Finansdepartementet. Stortinget har slått fast hvordan det skal være, og vi trenger ikke noe revisjon av Stortingets vedtak. Jeg også slutter meg til den del av Kolbergs innlegg hvor han uttalte at norsk forvaltning er veldig bra. Det er også mitt inntrykk, men her i Dokument 1 fokuserer vi på de feil som er gjort. De er viktige og alvorlige, men ikke omfattende. La meg starte med det generelle hjertesukk, litt spøkefullt sagt, at skulle man innføre en statsrådsskole, slik det har vært fremme i debatten, for nye statsråder, unge, menn eller kvinner, eller gamle i tralten, så burde de første timene gå på å lese Dokument 1 fra de siste 5 år, for da unngår man veldig mange feil. Det rådet vil jeg gi helt gratis, og det burde vært fulgt av flere i pressen navngitte statsråder som ikke jeg skal navngi her, men det er lov å lære av andres feil, og det er ofte påpekt i Dokument 1. La meg da bare si et par ord om de to fokusområdene jeg har, nemlig Landbruksdepartementet og Olje- og energidepartementet. Under Landbruksdepartementet påpekes det en ganske alvorlig feil, og det er en enstemmig komité som kritiserer meget sterkt departementet og Bioforsk for manglende regnskapsførsel. Det står i innstillingen at Riksrevisjonen har reist kritikk mot Bioforsk for betydelige feil og mangler ved regnskapet fordi regnskapslovgivningen og dens prinsipper ikke er fulgt. Det listes opp en rekke eksempler på deler av regnskapslovgivningen som ikke er fulgt, og landbruksministeren får et meget klart pålegg om å rette opp dette i underliggende organet Bioforsk. Den kritikken er sterk, og den håper jeg viderebringes til rette vedkommende, som for tiden er landbruksminister. Under Olje- og energidepartementet så er det NVE som det er særlig fokus på. Der gir statsråden på mange måter et imøtekommende svar når det gjelder å følge mer med og kontrollere at tilsynsvirksomheten for vedlikehold av sentralnettet blir god nok. Det innrømmes jo i brevet fra statsråden at dette ikke har vært en viktig del av styringsdialogen med NVE. Og jeg har en følelse av det som skrives, at styringsdialogen med NVE har vært ganske lavt prioritert. Det er bra at statsråden nå innrømmer dette langt på vei, og også lover en oppfølging av dette tilsynsvirksomheten med sentralnettet sterkere i forhold til NVE. Fordi det er en viktig del av NVEs oppgave som her påpekes. Men det krever aktiv oppfølging, og det er ikke i strid med prinsippene for eierstyring av NVE om dette får en større oppmerksomhet i styringsdialogen.